President, jeg vil innledningsvis understreke at jeg, slik komiteen forventer, også i min videre eierdialog med Equinor, vil følge opp selskapets virksomhet i Angola. Det gjelder selskapets arbeid med problemstillinger knyttet til skjult eierskap, og det gjelder selskapets arbeid for å sikre at midlene som er innbetalt til forsknings- og teknologisenteret blir brukt i tråd med intensjonen. I det videre så vil jeg likevel konsentrere meg om Riksrevisjonens undersøkelse av Equinors utenlandsvirksomhet. President, Riksrevisjonen peker i sin rapport på tre hovedfunn og kommer med to anbefalinger. Jeg oppfatter ikke dette som en knusende rapport, slik det noen ganger er blitt fremstilt. Rapporten beskriver en omfattende eieroppfølging fra departementet av Equinors utenlandsinvesteringer. Begrepet kritikkverdig, som er den mildeste form for kritikk Riksrevisjonen bruker, forekommer to ganger i rapporten. De to anbefalingene som komiteen slutter seg til er at departementet stiller tydelige forventninger om åpenhet i rapportering, og at departementet i større grad vurderer lønnsomhet, risiko og avkastning når det kommer til Equinors utenlandsinvesteringer. Til det førstnevnte vil jeg understreke at departementet allerede stiller tydelige forventninger om åpenhet og rapportering. Åpenhet og god selskapsrapportering har jevnlig vært et tema i eierdialogen med Equinor. Selskapet har blitt utfordret på om de bør ha flere rapporteringssegmenter, også under tidligere statsråder. Og som kjent er USA og fornybar energi allerede skilt ut som egne rapporteringssegment, mens virksomheten i Brasil av selskapet ikke anses som moden nok for selvstendig rapportering. President, det er viktig at Equinors rapportering gir allmennheten innsikt i vesentlige forhold knyttet til selskapets virksomhet og gir mulighet for å vurdere måloppnåelse og risiko. Jeg vil fortsette å ta opp disse spørsmålene i eieroppfølgingen av selskapet. Jeg vil også tilføye at vår rådgiver, Arctic Securities, har vurdert det slik at kapitalmarkedet har hatt nødvendig informasjon til å foreta tilstrekkelig gode verdivurderinger av selskapet. Til Riksrevisjons andre anbefaling om vurderinger av lønnsomhet, så er jeg ikke enig med Riksrevisjons påstand om at departementet har hatt en overdreven oppmerksomhet på produksjon. Lønnsomhet har vært og er en sentral del av selskapets rapportering, og vies stor oppmerksomhet av alle interessenter, selvfølgelig også av OED som eier. Departementet har i revisjonsperioden fra 2011 til 2019 tatt opp lønnsomheten til utenlandsvirksomheten i samtlige kvartalsmøter med selskapet og i eiermøter. Når det er sagt, så har jeg en ambisjon om at departementets vurderinger av lønnsomhet i utenlandsvirksomheten skal være under kontinuerlig utvikling. Riksrevisjons anbefaling om i større grad å benytte data fra land-for-land-rapporten vil være en del av dette. Selskapets virksomhet i utlandet er blitt større. OEDs oppmerksomhet om denne delen av virksomheten har økt i takt med dette. I tillegg til kvartalsmøtene har det vært egne møter om den internasjonale virksomheten, og fra 2013 har OED hatt ekstern rådgiver som har bistått i å analysere virksomheten. Jeg har også etablert et nytt årlig møte mellom departementet og selskapet for å gå grundig gjennom årsrapporten. På møtet i år, den 26. mars, ble årsrapporten grundig gjennomgått, og selskapet ble gitt anledning til å utdype forhold av betydning. Selskapets virksomhet i USA, Brasil og Angola og selskapets HMS-arbeid var tema som ble diskutert spesifikt. President, staten har en stor og verdifull eierandel i Equinor. Statens eierskap skal bidra til å opprettholde og videreutvikle et ledende teknologi- og energiselskap som gir god avkastning til eierne, herunder staten. Jeg tar med meg anbefalingene fra Riksrevisjonen i en aktiv eierdialog med Equinor, og jeg skal fortsette å stille tydelige forventninger til selskapet. Og så til slutt, president, hvis jeg var uklar i replikkvekslingen i stad, så vil jeg gjerne få anledning til å presisere det jeg sa. Som jeg sa i stad, jeg mener at den interne organiseringen i regjering, hva angår hvilke statsråder som skal ha hvilket ansvar, det er opp til statsministeren å bestemme. Når det er sagt, som jeg også sa i stad, så tar jeg selvsagt med meg flertallsinnstillingen fra komiteen, og med det at regjeringen bør vurdere om eierskapsforvaltningen av Equinor bør legges til NFD, uten at jeg i dag vil forskuttere utfallet av en slik prosess. Det har vært vurdert tidligere, og det er ingenting i veien for å vurdere det på nytt, president. Hvis jeg var uklar i stad, så skyldes det også at jeg ikke oppfatter at komiteen ber meg komme tilbake til Stortinget, men en slik vurdering kan vi selvsagt gjøre. Da åpnes det for replikkordskifte, og første replikant er Dag Terje Andersen. Andersen. Ja, takk for det. Jeg synes statsråden nærmer seg et bedre svar på forrige replikkrunde, så bare notere meg det. Som jeg sa,
den delen som handler om særlig USA-investeringene har vært grunnig diskutert i Stortinget før, så jeg har oppfølgingsspørsmål til på Angola, for det at det ble sagt i høringen av daværende, nei, det var vel nåværende direktør, CEO heter det i de kretser, som sa at den investeringen som ble gjort i Angola ikke ville bli gjort i dag, i hvert fall på de premissene som han ble gjort den gangen. Det går ut fra at statsråden er enig, men har statsråden gjort noe siden vi hadde den høringen for å følge opp det fokuset på Angola og ikke bare forskningssenteret, men også på de sosiale midlene, som det kanskje er enda mer usikkerhet om kan ha gått til korrupsjon? Statsråd Bru? President, ja, jeg har diskutert dette temaet som jeg også var innom i høringen i kontrollkomiteen flere ganger med selskapet, og det vil jeg fortsette å gjøre. Jeg mener også at det selskapet selv har sagt om at de ikke vil inngå slike avtaler på ny, er riktig og bra. Det er viktig at Equinor har god kontroll på disse tingene, at de, når de opererer i land hvor det er, kan være vanskelig med slike situasjoner, så må de ha klare rettesnorer å lede etter. Og dette kommer vi til å fortsette å følge opp. Jeg har forventninger om at selskapet vil avklare forhold knyttet til skjult eierskap, at de vil bidra til å oppklare det de kan hva gjelder det, men det er også styrets ansvar å følge det videre, men vi vil selvsagt spørre om det i vår dialog med selskapet. Andersen? President, så til en annen ting som kom fram under høringen, og det var at selskapet var veldig opptatt av å gi uttrykk for at vi var opptatt av åpenhet og innsyn i sine prosesser. Samtidig så opplevde vi fra journalisthold, Sebø, i konkrete høringer, som fortelte om at de hadde prøvd å få informasjon i Angola, og at det var like vanskelig å få informasjon fra Equinor, Statoil, da når hun var der nede, som det var fra angolanske myndigheter. Har statsråden tatt opp det tema med Equinor, for det er jo vanskelig å tro at det er et problem som bare gjelder Angola-lokaliseringen? Statsråd Bru? President, jeg opplever ikke at Equinor er et lukket selskap som ikke vil bidra til å opplyse saker som media, pressen, journalister spør om. Det mener jeg også er riktig og viktig at de er. Jeg har ikke diskutert akkurat det spørsmålene etter høringen med selskapet. Jeg mener også at selskapet svarte på dette i høringen, og det er også deres eget ansvar å sørge for det. Men jeg synes det er viktig, president, å presisere at jeg ikke opplever at Equinor er et lukket selskap som ikke bidrar til å også dele informasjon de kan dele. Nei, og det tror jeg statsråden på, men problemet er jo at de som da prøver, for eksempel med vanlige journalistiske måter, ute i virkeligheten og møter Equinor nå fra den siden, oppfatter de, som det ble sagt, like vanskelig informasjon fra Equinor i Angola som fra myndighetene i Angola. De er ikke spesielt åpne. Så da bør nok statsråden allikevel følge opp om det inntrykket Equinor sa både til oss og til statsråden, at vi er opptatt av åpenhet, om det er noe som praktiseres i hverdagen, for eksempel i Angola. Statsråd? President, det er noe vanskelig for meg å ta stilling til påstander fra andre i hvordan deres opplevelser har vært i møte med selskapet, men jeg kan forsikre representanten og Stortinget om at jeg selvfølgelig vil være opptatt av å kommunisere fortsatt, at vi har forventninger til at Equinor skal være et åpent selskap, og som er tilgjengelig, og som deler informasjon de kan dele. Det mener jeg er en rettesnor. Jeg mener også at selskapet har vist at de er blant selskaper i internasjonal sammenheng som er åpne på mange ting, mer enn det andre selskaper er, men påstanden om at de skal være like lukket som Angola, det er ikke en påstand jeg klarer å hverken bekrefte eller har lyst til å mene masse om her i dag.